I denne veiledningsvideoen skal vi vise hvordan du avslutter kurs i Kursadmin. Gå først til kurssenteret ved å klikke på kurs i menyen. Du kan så velge hvilket kurs du ønsker å avslutte ved å markere det aktuelle kurset i venstre menyen. For at et kurs skal kunne avsluttes, må kursets sluttdato være passert. Om sluttdato ikke er passert, for eksempel ved at kurset er avsluttet tidligere enn planlagt, eller at det ligger inne feil sluttdato, klikker du Rediger for å komme til steg 1 i kursveiviseren, hvor du kan endre sluttdato. Kurset må være godkjent. Det kan du sjekke ved å klikke på økonomifanen, og se at det er en grønn hake ved støttetilskudd. Om du ikke har sendt kurset til godkjenning, vil knappen «Send til godkjenning» vises her. Om du har sendt kurset til godkjenning, og det ikke er godkjent fra Fylkesmusikkrådet eller Fylkeskulturnettverket, må du ta kontakt med ditt Fylkesmusikkråd eller Kulturnettverk. Status for kurset må også være satt til åpnet. Dette må du endre selv, og gjør dette ved å klikke på Rediger. Endre så status til åpnet, og klikk Lagre og avslutt. Knappen Avslutt kurs kommer nå fram i kurssenteret. Før du klikker Avslutt kurs, må alt frammøte være registrert på kurset. Jeg viser til egen veiledningsvideo for hvordan man registrerer frammøte på kurs. Du må også sjekke at kurset står med riktig antall timer og riktig start- og sluttdato. Det er mulig å endre dette i forhold til hva man la inn ved opprettelse av kurset. For å endre dette klikker man på Rediger. I dette tilfellet var kurset opprinnelig planlagt med 36 timer, men ble gjennomført med 32 timer. Vi endrer derfor 36 til 32 og lagrer ved å trykke på Lagre og avslutt. Når alt er klart for å avslutte kurset, klikker du på Avslutt kurs. Om du har registrert frammøte på papir eller fil og lastet opp dette som fil til kurset, vil ikke kolonnen Timer frammøteregg vises. På bakgrunn av opplysningene i skjemaet du har lastet opp, legger du inn antall timer deltakelse på hver deltaker i kolonnen Timer med lærer eller Timer uten lærer. Om du har ført frammøte elektronisk i systemet, må du overføre tallene fra kolonnen Timer frammøteregg til Timer med lærer, eventuelt Timer uten lærer. Det er nå klart for å gå videre til neste skritt i veiviseren, og vi gjør dette ved å klikke Neste. Her må du registrere om kurset har vært arrangert på dagtid, kveldstid eller som et kombinert kveldstid- og dagtidskurs. I dette tilfellet velger vi kveldstid. Om det er noen mangler i registrering av kjønn på deltakerne på ditt kurs, vil du se dette her og må så oppdatere dette. Vi klikker nå Neste og får se en oversikt over hvilket tilskudd kurset vil få. Når du til slutt klikker Avslutt kurs, sendes kurset til videre saksbehandling i Musikkens Studieforbund. Da kan du ikke lenger gjøre endringer på kurset. Vi er nå sikre på at vi har gjort det vi skal med kurset, og klikker Avslutt kurs. Når Musikkens Studieforbund er ferdig med å saksbehandle kurset, vil tilskudd bli utbetalt til kursarrangøren. Takk for innsatsen som kursansvarlig.